Har du hørt at nordmenn ofte sier det her, det der, her, han der, og så videre? Vet du hva vi mener når vi bruker disse frasene? Og hvis du vet hva vi mener, vet du hvordan og når du kan bruke det? Og når du kanskje ikke bør bruke det, da bør du følge med nå, for i denne videoen så skal jeg fortelle deg om alt dette her. Dette her. Ok? Så hva betyr for eksempel det her? Det her. Jo, det betyr det samme som dette. Det her er en kjempevanlig frase i muntlig språk, men i skriftlig språk så kan vi bare bruke dette. Ok? Så vi har en muntlig form, og så har vi en universell form. Ok? Det var alt. Nå håper jeg du... Nei, jeg bare tuller. Jeg skal gi deg mange eksempler, slik at du kan lære å bruke dette riktig. Men det er det viktigste du skal huske fra denne videoen. Nemlig at det her, det er en muntlig form, mens dette er en universell form. Ok? Men det her, det er en form vi nordmenn bruker absolutt hele tiden når vi prater, og som du også kan forsøke å bruke hvis du er på mellomnivå eller avansert nivå i norsk. Og hvis du vil variere språket ditt enda mer. Så, formene vi har er denne, den her, denne her, dette, det her, dette her, den der, det der, disse, som blir disse her, eller de her, eller de der, han der, han her, eller hun der, hun her. Her ser du påpekende pronomen, eller demonstrative pronomen kan vi også kalle dem, eller vi kan kalle dem bare pekeord fra verbet å peke, som jeg gjør nå, ikke sant? Og ja, han og hun, det kan ofte fungere som pekeord på norsk. Det er litt rart, men jeg kommer tilbake til det. Så, la oss se på noen eksempler her. Jeg kan si om, for eksempel, denne blyanten her. Her har jeg to blyanter. Denne er rød, og denne er svart. Eller jeg kan si, denne her er rød, og denne her er svart. Og det betyr det samme. Men denne her, hvis jeg sier denne her, så gir det en ekstra muntlig tone. Ok? Eller for eksempel, her har jeg to ark. Dette er hvitt, og dette er rødt. Eller, det her er hvitt, og det her er rødt. Muntlig tone. Eller hvis jeg peker på noe som er litt lenger unna, litt lenger fra meg, så skifter jeg for eksempel fra denne til den. Så for eksempel på skjermen, der ser jeg to biler. Den der er dyr. Den der er ikke så dyr. Det gir også en muntlig tone. Eller jeg kan bare si den. Det er mer universelt. Eller her har jeg 4 blyanter. Skal vi se. 2 i hver hånd her. Disse er røde, og disse er blå. Eller med en mer muntlig tone. Disse her er røde, og disse her er blå. Og ok, her ser jeg også noen flere biler. De der er dyre, og de der er ikke så dyre. Og forresten, når jeg sier de er dyre, så kan det oversettes her til those are expensive, ikke sant? Ikke de er dyre som they are expensive, men de er dyre. Da blir det those. Da har vi trykk på de. Eller med mer muntlig tone da. De der er dyre, de der er ikke så dyre. De der, og de der. Ok, henger du med så langt? Jeg håper det. Videre, hva gjør vi når vi kombinerer substantivet i den samme frasen? Da gjør vi sånn her. Så jeg kan si for eksempel om denne pennen her. Her har jeg 2 penner. Unnskyld, blyanter, ikke penner. Denne blyanten er rød, og denne blyanten er svart. Eller så kan jeg si, denne blyanten her er rød, denne blyanten her er svart.
Og husk, veldig viktig, når vi bruker demonstrative pronomen, så må vi bruke bestemt form av substantivet. Det er feil å si denne blyant, eller dette ark, eller disse blyanter, eller de biler. Vi bruker alltid bestemt form med pekeord. Så det blir denne blyanten, disse blyantene, dette arket, de bilene. Ok? Videre. Her har jeg 2 ark. Dette arket er hvitt, og dette arket er rødt. Eller jeg kan si, det arket her er hvitt, det arket her, og det arket her er rødt. Ok? Eller hvis jeg ser på disse bilene igjen, der ser jeg 2 biler. Den bilen er dyr, og den bilen er ikke så dyr. Eller, den bilen der er dyr, og den bilen der er ikke så dyr. Eller med blyantene igjen. For eksempel, disse blyantene er røde, og disse blyantene er svarte. Eller med en mer muntlig tone, disse blyantene her er røde, og disse blyantene her er svarte. Ikke sant? Eller, de bilene er dyre, og de bilene er ikke så dyre. Med muntlig tone blir det, de bilene der er dyre, og de bilene der er ikke så dyre. Nå vet jeg ikke om jeg pekte på riktig sted her, men du skjønner poenget. Ok, så da har du mange eksempler, og som jeg sa tidligere, har vi også ordene han og hun, som i muntlig språk veldig ofte fungerer som pekeord også, ikke bare personlig pronomen. For på muntlig norsk så sier vi ofte for eksempel han mannen, hun dama. Han mannen, hun dama. Har du hørt at vi sier det på norsk? Det er mye vanligere å høre det enn å høre for eksempel den mannen og den dama. Det sier vi ikke så ofte. Så det vi sier i stedet er, hvem var han mannen? Hvem var han mannen? Who was that guy? That guy. Han mannen. Eller vet du hvem han fyren er? Vet du hvem han fyren er? Do you know who that guy is? That guy. Han fyren. Eller, han gutten har jeg ikke sett før. Det betyr, I've never seen that boy before. That boy. Han gutten. Eller, hvem er hun jenta? Who is that girl? Ikke sant? Hva heter hun dattera til Johan? Hva heter hun dattera til Johan? Hun dattera. What is the name of that daughter of Johan? Ikke sant? Og vi kan også si for eksempel, han sønnen, hun søstra, han broren, han fetteren, han faren, hun moren, han sjefen, han politikeren, han presidenten, hun legen, hun forskeren, og så videre. Eller da med muntlig tone. Hvem var han mannen der? Who was that guy? Igjen, det er det samme. Mer muntlig tone. Vet du hvem han fyren der er? Vet du hvem han fyren der er? Do you know who that guy is? Eller, han gutten der har jeg ikke sett før. I've never seen that boy before. Eller, hvem er hun jenta der? Who is that girl? Liten digresjon. En ting vi ikke sier, det er hun kvinnen. Det er veldig rart, fordi kvinne er på en måte et litt mer sånn elegant ord, og hun som et pekeord, det er veldig uformelt. Så da blir det på en måte krasj mellom elegant og litt mer vulgær tone. Så det vi faktisk sier er hun dama. Hun dama. Det er litt sånn, det er ikke superelegant å si hun dama, men de fleste bruker det i muntlig norsk. Uansett, ser du at vi setter substantivet på plass nummer 2 i denne frasen, han fyren der. Vi sier ikke han der fyren. Han fyren der. Men av og til så finner vi han, hun, sammen med egennavn også. For eksempel Christian. Hva blir det da? Det blir han Christian. Kjenner du han Christian, eller? Hvis jeg for eksempel møter Christian på en fest for første gang, så er han fortsatt en person som er litt sånn perifer for meg, ikke sant? Og generelt bruker vi da han og hun som et pekeord, for å vise at det er litt avstand mellom meg, mellom oss, mellom meg og den personen jeg snakker om, ikke sant? Og da kan jeg for eksempel spørre Martin senere, hvis Martin hadde fest, og jeg møtte Christian på Martins fest. Du, kjenner du han Christian? Jeg vet bare hvem det er, så da sier jeg han Christian.
Og det det samme som do you know that Christian guy? Han Christian. That Christian guy. Eller jeg kan si kjenner du han der Christian? Han der Christian. Og det veldig uformelt. Og vi uttaler dette som han derre, ikke sant? Vi sier ikke han der Christian, han derre Christian. Det kommer liksom en e-lyd etterpå. Jeg vet ikke hvorfor, men uansett. Så med substantiver så sier vi som regel for eksempel den bilen der. Da har vi substantivet først, men med egennavn så får vi han derre, og så navnet. Vi sier ikke han Christian der, vi sier han derre Christian. Eller hun derre kan det også bli. Eller hvis vi snakker om en gruppe, så blir det de derre. De derre. Og det kan være om mennesker eller om ting. Har du sett de der arkene som jeg la på bordet i går? Jeg finner dem ikke. Hvor de der arkene? Those papers. Eller hva heter den der sangen som går sånn? Hva heter den der sangen? Den der sangen. Liksom, den litt perifer, fordi jeg husker ikke akkurat hvilken sang det Eller hva heter de der folka som jobber på kaffebar? Hva heter de der folka? Barista, ja. Barista det. Hva heter de der folka? What are those people working in cafes called? Those people. De der folkene. Enda en digresjon. Vi har også en veldig kjent norsk musikkgruppe som heter De Derre. Har du hørt om dem? De har for eksempel laget den klassiske popsangen Jenter. Eller Jenter som kommer, jeg husker ikke hva den heter. Som går sånn Jenter som kommer og jenter som går. Veldig kjent popsang fra 1994, tror jeg det Og vokalisten i bandet der for øvrig en person du sannsynligvis har hørt om. Det Jo Nesbø. Jo Nesbø jo Norges mest kjente forfatter. Multitalent altså, verdenskjent forfatter og vokalist i et veldig kjent norsk popband. Uansett, nå forstår du kanskje hva De Derre betyr. De derre. Those, du prøver å tenke, ikke sant? Og så sier du sånn, hva heter de derre folka? Så de derre, han derre, hun derre, den derre, det noe vi sier om noen som perifere fra oss, eller når vi prøver å tenke mens vi snakker. Hvem de derre folka som bla bla bla. Vi kan også finne frasen sånn her, sånn der, som betyr på denne måten eller på den måten. Og det kanskje flere vanlige demonstrative fraser som jeg har glemt også, men jeg tror det holder for i dag. Det var mye informasjon til deg nå. Så la oss bare oppsummere veldig fort. Den der, det betyr det samme som denne. Den bilen der, det betyr det samme som den bilen. Han Christian, eller han derre Christian, som that guy Christian, det betyr bare at du vet hvem Christian men du kjenner han ikke. Den her, den der, han Christian, han derre Christian, det gir en muntlig tone. Det ikke noe du bør bruke i skriftlige kontekster. Ok? Men det går jo an å ha muntlig tone i kommentarfeltet, så kanskje du kan prøve å skrive noen setninger for å få litt trening. Uansett, jeg håper du lærte noe nytt nå, og neste gang du ser på for eksempel Skam på TV, eller en annen serie du liker, så kan jeg love deg at du vil høre denne typen frase absolutt hele tiden. Ok, så lytt, ikke med hodet, lytt med ørene kanskje, til dette neste gang du hører nordmenn snakke. Gi videoen en tommel opp, og abonner på kanalen hvis du ønsker mer materiale som det her. Og hvis du har lyst til å støtte kanalen min, så finner du noen lenker i beskrivelsen under her også, med ulike måter du kan gjøre det.